det var en gang en hai som gikk forbi et tre. Og oppe i treet satt en tørrfisk. Og tørrfisken sa, hei. Og så sa haien, hei, at du tørrfisk. Turn down for what? Alt det morsomme jeg hadde på lur, men i kveld blir på en måte ikke så mange punches. Det blir mer sånne ømme stryk, på en måte. Men det greit, av og til. Jeg veldig, veldig fornøyd med at vi bare har klart å kaste noe sammen og fått gjennomført en kveld så fort. Nordmenn klarer ikke å si cookie dough riktig. Så her er noen eksempler på bestillingen jeg fikk på cookie dough-isen. Hei du, jeg skal ha en kule med cookie dough, ja. Jeg har en helt, men han er ikke kjent. Han er en komiker fra Oslo som heter Henrik Fladseth. Han er bare super up-coming, den beste komikeren i Norge, etter min mening. Så jeg ser på han som et forbilde og en menn. Jeg blar bakom på 2010, folk begynner å ha strikk rundt buksene. Og jeg ser at Ingo... Ja. Ja, genser med We Are. Og jeg ser undulaten min begynner å skjelve, ikke sant? Men jeg bare blar videre, og folk begynner å gå med tigerbelte. Med blinger. Siste dikt. Nei, et dikt igjen. Vi er helt forskjellige personer, du og jeg. Vi er fullstendig ulike. Men så tok hun hånden på penisen min. Og da kom jeg på at vi begge liker indisk mat. Nei, jeg vil egentlig bare si at dette var første gang vi arrangerer noe i Volda Komiklubb. Og vi håper jo da at vi får lov til å gjøre det en gang til. Om noen føler for at det skal skje. Så spre det gode budskap om hvor gøy det har vært her i dag. Ja, gjerne litt jubel, ja.